Enter terug. Nu, samenvlocht, doe je wat je. Het is niet helder wichtig dat je met je dit hebt. Tijd het ook. Voei. Voei ze Paulus hier. Ik klaar is het gerede. Je moet niet te denken om je eigen hand. Voei je dat daar. Toei. Paulus heeft tossen om het leven kan niet rechter zijn op een logische bij de zin daar. Men Paulus voor ietsje. Dus Paulus bijna wil de woest dat hij had een beetje rechter zijn op een. Zo wil hij verder. Ik heb het niet zoei. Toei. Ik heb het niet zoei tossen om om en weet de rechter zijn op een trick. Dat hoopt zijn om. En we zijn volkomen Christus is. En Christus daar hier voor haar zin. En Paulus denkt het in die heilige gerede. Heilige gerede is ze ja. We doen pasten om haar weet. Ga hier vier jullie. We niet zien die heilige gerede. Laat ons zien de heilige gerede zonder. Maar hier is er het ietsje zo'n eigen voor zin van vier jullie. Maar die mooie hebben ze lief in de christen leven. Kus ze lief in de haar. We doen het in de heer. Toei. Toen Paulus wil ik bij Russen ook een leven. Ik je eens kan. Fels ook. Dat werkt ook. Paulus was de Russen ook een leven. Kan ietsje, laat ons je ook. Hoe doe je eigenlijk alles voor India? Gaan we in de woeser op gaan, voor deze tekst dan? Deze tekst woeser op ietsje. Kwaad, kussen we kunnen zien, maar een woeser op een kartoelblasje. Kwaad, hoe is het hier? Kun je dat vragen? Dat had ik al een goed spoorlijk, hè? Maar dat is het. Dat had ik een minder adres, maar je had het lekker ons vragen. En daar heb je, de wens komt haar moeder, dat is in Suyang. Zo, weet je wat heus, zo'n schilder er wordt. Hoe her de was, zo man kan. Ik heb een school. Is er een verdiende mut? Eenmaal voor onderkleiden, eenmaal voor vinden. Slechter, eenmaal in mijn moestman, moestman, waar ik ook heb. Of ze kan die orde natuurlijk, ze komen weer, ze komen met de zetten. Maar je moet je vertellen dat je hier een bartsontje hebt, dat er altijd ruwe werk. Dan moet je zitten, dan ben je ook schien van je achterkleiden. Moet je vertellen dat weer, oké? Dus je doet dat. Maar dit weet je, ik vind het helemaal, maar die had zo'n plek. Ik hoek ze bijna ook ver stopkraan. Dat is bijna nu. Ik probeer als een vis, dan wie en de leute, zo tijdje bij een soort handklavier, zo'n spoed, dan wordt het stralen. Stam ze. Terwijl men daar stralen voor oog, voor je hebt een plas gehad. Een sletje ook, slettetje. Dus zo hebben we een paar zetten heel goed, dan heb ik een ander slettetje. Zo zegt hij met zo'n vier is, dat spoed uit patat, en een visbox slaan, was dat in zo'n topje. Kwer, tjemur, wachten, vraag, kwer, eerst, stoppen. Je wist het wel, dat wachten, spande jood. Men voor je stekte wachtman mocht je vinden naar kwaar wachtman. Je moet vragen, je moet vragen in schelden. Hoe zal de leute wachten om je jaren, dat heb ik gedaan. Je leute in schelden, je van omgaan stopkraan. Zo lang je kunt proberen zeggen, dan niet uit. Zo kippen we maar. Ah, vuurroom. Her hebben we zelf een kraan, dat door die dingen heb je aan het spelen. Beetje aan het spelen. Het was gewoon gezegd, je ver in een vuurroom, je proberen weet hoe dat ik kan. Je ver in, leep in, dat hebben we zo wachter. Og jeg er så takksom for at herren gav meg seg åpne brenner seg. Men, vann og stro fire. Nå ser det trekt, lengst av takk over. Så renn i skolen. Ja, min sann, det var akkurat han rett i kranen. Jeg fann kjentene. Jeg fann her som trobladet ikke kom fra. Så er det jo, det viktig å vite hver trobladet. Og det var ikke på alle som oppløste. Jeg tror jeg sier han i første verset. Han vil forklare dere til han ikke gjerne ved lovene, men hva er det gjerne vi? Da du ikke har vært førstånd, hvis du kjenner kapitlet, han sier det, «Vid vita jo, at loven andalig, loven kommer fra god til han ikke gjerne ved loven, han ikke. Men så sier han, men det holdt på en senter og til senter. Tekne til det som han sier, han sier, tro på det ikke kommer her, og her det at jeg hadde flere kommentarer som jeg viser oss, men kanskje ikke gjør det her. Også godt om han sier litt og ikke så stor, og ikke så sånn alt, men det vet ikke. Så han sier ikke, han skiler mennesker opp i tveier, han tar seg om holdet, og han tar seg om østene han vil gjøre. Det er alt han sier, vi vet at det er en annen litt, men jeg er holdet på den selv til å synte meg, så mener han ikke vi, men det holdet som skal, men ikke endre røy, så for det endre røy, så tar Jesus ikke vært. Han tar seg om det holdet, og derfra langer nye, så sier jeg vel en annen, at han sier i vers 18,
Tui er veit at ui mer. At okkur sjá, tui er veit at ui mer, altså tað sum eg vil seia seg Paulus, ui haldi ui nú, ui manji gott. Altså ui haldi ui nú, haldi tí er sum sintin, er ku manji gott. Haldi kan sjá brúkast. Og allan veg, og han seir ust longur. Så fer han ner her vant til vers 23, så sier han, men ui limo ui nú, så tí er allu. Så strøyer møte lav sinne smuts og tekne til fengke under lav sinne som ui liv og munnen Så Paulus viser at tro på lagen til at jeg sinne til er holdt ui munnen liv. Nå vi bruker året til ønta naturen. Året ønta naturen kjøper omgang til fyrir bøk. Men jeg er ikke møte det. Enn er vi omsetter kapittel 8, kapittel 8 og til fra 5 og 9 etter, da det sender holdt her, så sier hun, those who are according to the old nature, King James here of the flesh and now hold on. Vi kan då ska bosätta alltså ut under naturen. Så att jag hade hållit ut under naturen till en sam. Då är det inte så är det så pass att känna av ju. Men det hållt. Men samstånds måste det gå ut att allt måste hållt som sin där. Allt. Här hade jag också med det så som män. Kolla mig själv. Här hade jag också med det att det kommer som skit. Det kommer som skit. Det kommer som skit. Hvis du gjør det som gjør det, vi tar det døme. Vi tar det døme med tog, at det døme er det ringeste som kan hente til dette. Nå skal jeg ta et annet døme. Hvis personen er det jeg gjør til test. Satan vil komme inn i ditt liv. Han vil få at det at ikke berges i ditt hold, men at berges i holdet kjønn og øre. Hva var det vi? Han tenker. Han vil må jo fortalte det for meg. Han sitter i alt som det. Han er berget. Han sitter alt som det. Han var så utrolig ringa kjørt. Og så det var dyrt her i togene, det var bare kjøkken å velge. Jeg hørte appen til han fikk kjøps, boa med fra statskips, da jeg hørte svart av fjøren, som jeg smutte av. Men det passet. Altså han var så ringa kjørt, han vandet seg omgang litt. Jeg får ikke kjørt, det er ikke, det er alt mulig. Men det var mye. Og han var lagt å se om jeg stod til dem og ungur i dag. Så de kunne velge det. Det var bare kjøpt. Så han har också en annan fråga. Han fortalte för vinen, han säger. Och vinen syns på det. Han säger vinen så att han helt enkelt har för att taxa. Okej, man får så hyrvåd, morskå, fraska. Vi har inte vinen så att han får för att hyrvåd och taxa till så slår han fram en chips. Men vinen är stort jobbigt det. Men det är så vinen. Vinen tog stjål i det ena och för att tjänta sig en taxa bil. Och för att han taxa. Och öjde dit, som bästa bilden är där, men det är inte possibilt. Taxabill som New York, han till bränslefyrer på snäck på det taxabill. Han gör det. Han tar klassisk dörrig om att han kunde köra. Och jag vill säga om han till barnen snäckar mitt på det. Han kunde säga, åh, varst att han gör det? Ja, han gör det. Och så får han smittla ut och smittla ut. Och så tog jag och dömer i Elin. Och så får jag råd på er. Ja, läggt ut, jag läggt ut, smittla ut. Och för långt långt ut. Och så tar jag för att Lena så säger Elin, är det inte synd du med här? Jo, det är synd du med här som ger att hata kämmer i vägen. Så jag kan gott välja. Alltså jag har ju upplevt det, jag njöter det, jag vill inte att banna. Jag vill inte uttrycka det på en. Du ska inte släppa upp och lägga mer. Vi är färdig att äta te. Du hör omgång du en kylning för att sitta. Du som tog då med mig, vi är besträngd på 6-3, du ska att du släger standet för att vi är besträngd på 6-3, vi är besträngd på 6-3. Jag tog då med mig att här vi ger hattar, så är det här som tar vi att ha gundat det. Och var det nere av att lörgis och omkörspelat fönklat till uppe och han blir over oppe, og han røver ut av disken, og han får om han, og får om han med hit med alle, og slipper balten, og han snår for deg på en av spil. Den tjener ikke mye. Du disker noe her oppe, det her oppe der. Ta i vidt ferdere og snakke med andre mennesker, ta ferdere ut av fødbalskanten, og vi ferdere et annet mat, og vi skårer balten så ofte som vilje, men tar vi disken utenfor avskan. Ikke utenfor avskan, men det er vi får en nøye avskan. Ah, på en av spil. Og så kan det bare være trettene for å gå igjen. Jeg husker jeg møtte det, jeg glemte det sist. Det är Karlsson säger, jag hade nästan att prova att diskutera. Jag hade nästan att prova att bli höjd i diskussionen. Så jag märker att det är en annan som jag alltid vill med, i alla fall. Men jag hade lärt mig att diskutera, så blir man över, så blir man irriterad. Man blir irriterad över. Och så, och ofta känner man oss knappt lite, men så får man klara sig inte väl. Men det är distan i livet, och klart man tappt, så får man stick på en svärd lite till en sjöver. Jag ska inte ha sagt. Hatta, jag ska inte ha sagt. Hatta, jag ska inte ha sagt. Yes, so long, Johnson. Der Carson sagt, han hat nicht mit diskussionen, men han er, I have never lost a rerun. Der Onkel hat tapt da etwas, tost um hat er. Yes,
Paulus en Moeder zeggen, die meer de gelden, iets verhalen aan mij, en toen er dat. Dit hebben we zitten, we zouden dat erin leuw halten, kan dat je gebruikt als, de halen aan mij, als je ding te leuwen, op een samenwatten. Men lijkt me best letter. Men zou het eerst wel uitprincipe, zo'n beetje. Weer twee principes. Nu voor het eerst het eerst. Dus daar net wat ik heb een hissel, en dat ook worden. Daar hebben we dat ook worden. Maar Arne, ja, zo zult je weten, dat Paulus, haar moeder ook kon, en dat hij halen, de halen aan mij, met die uitzien een ander principe. Dus ik heb haar moeder, moet ik lezen, dat is gebeurd. Dan laat het maar even zeggen. Dan zeg je aan, toen je halte, als moet halte, Jim is nu met de antallen, waar andere met de halte man, Jezus dan daar verschillende en melkte, via het is, ietsje Jim het als een bewegen. Had de vaak gezegd, op de oudste maten. Paulus hier die constant halte, zo is nog de antallen, Jezus voor de heilige handen, dus je neemt deze tekst, maar dat niet zijn. En zo zeg je aan, men halte, zo is met de antallen, waar anderen, zo is met de halte. Had een constante distantie. Zolang je het met de Jezus halte, zo werkt op de hand van wat dan. We zijn juist een schrift. Dus weet je stroom is, zodat we het doen met je in de echt. Doe je wet. De oude is stroom. De oude. Men, zoals je het woordje, wie dat zeer te hebben, dat zo'n eenmaal zijn voor een heer boek te maken ook. We zouden ons niet kunnen. Ze heeft je daar wel kunnen laten hebben. Dus we zouden ons hier, de aantal heer leuwe zal is, dus het doel vaak aantal heer voor je, wel lezen, wel een aantal je dan niet aan dat, zo. Zo moet je sterk aantal leren, want die je pas is straat, die je kwijt van alles. Maar als je ietsje vast voor je aantal leren, zo moet je maar zo te binnen halten, zo vast je van langer, en langer, en langer, en langer, te halen te blijven. Pas als je. De herde verschuif. Halten voor. Alt. Ja, dat is. Alt. Want dit was je te halte voor omkant toe, is iets wat je zint. Halte voor omkant achter, zodat je wilt domineren als je gaat zien. Alles wat. Had er ook meer van alle was op de hoogstasgebied. En ze kan omkant de vers op dat nemen. Dat is die. Want die heeft wel iets op alles. Lijkt me als je die, zo zou Rombrauw 6 verstaan. Rombrauw 6 verstaan, dat hebben we weer gedaan. Leuk dat ik het samen mag. Lijkt me als je het in het licht. Hij heeft niet zo'n bedoeld dat hij dat versen zegt, zal de school het hier drank dat dit is om te eten. Dat zie ik altijd ietsje even zo'n versen. Hij zegt hier staan dat versen, dat hij het was om weer de luchtschap met Christus, zo zie je het uit. Dan bij verstaan, nou ja, seks verstaan. Toen zint schel ietsje rova even tikken. Had ik goed, had er anders zo zien dat. Met het zicht van, dat hij is met uw Christus Jezus in samenwachting komen, zint schel ietsje herska, domineren, sturen, als ik ze niet verzint dat. Dat is gewoon vetlauw, want dat is een beetje, men heeft overal de taak gezegd om neer te gaan. Goeie. Toe die ero ietsje onder loof. Die ero onder naaien. Dan zie je, dat je het was met de, ja, men dan schelde dat het was met de. O, je leidt je, oei, die kon schelde dat je ook gerne de Biblia. Toe je de vorm is dat de eer hebben gedacht. Ja, je hond op zijn dacht er. Mijn kruis is in de nood was het weer. Absoluut schuim. Je is zo erger dan wat er lukt zo'n goede deel. Toen we de berg spelen. Maar lijkt me eens letter. Lijkt me eens letter. Dat is ons alles aan het heen. Als je nu een vrouw, je kwam, je hebt een leven voor je haar. Het is een niks meer klaar leven over te doen. Ho, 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 ho. Heb ik ook een andere vrouwje? Ook zit er mij als in de moeite. Dat is misschien zo'n kant. Maar even kijken, jongen. Kerwin, onze troostvrouw is Christus, zo voor zijn zin dat van je hebt. We gaan nu zelfs naar zin, dat zij het voor zin dat van je hebt. We zijn aan het zien. Ja, meneer Klaas, je hebt niet hoofd laten. Dat zie je zo, ja. Die schat wil je hoofd in. Christus is weg met de golden, dat kost je ruimte, dat heb je volstendig ruim. Die schat wil je hoofd in. Wat heb je zelf gemaakt? Je hebt nooit een zin in Garcia. Je moet een mens, je hebt niet hoofd laten. Dat zie je nu. Wie kan je een mens onder lauf? Han zie je ietsje. Dus je schat ietsje rauwe in het heimel, zo'n leven op te redden hier. Toen je er nog niet zo'n lauf naar. Dat zie je niet. Hij wil zien dat hij klaar zijn leven opgelegd heeft. Dat hebben we nu juist. Weet hij wat kost een mensje om de leven achter. Hij had ook als ik gedacht, dat zat ik gedacht, dat dit zo op wat, dat op het vetste, wie het had een leven, dat zo is. Dat is dat je gedacht had, dat hij dat. Dat hij zo, dat hij vervetst van mij. Maar zo stond het hij zelf, dat als je omgeren, of je nog een ding dat werd, dat stond een leven op een ding. Gaat er weer om door. Dat is weer van de leven achter zich Paulus. Want toen zei Paulus, als je dit letter dat ik me omgeren, als je net dat ik moet omgeren, zo verder dit uren mij. Dat is niet zo'n andere woord dat ik uren mij, maar zo verder dit uren mij.
tåser ikke om å få hette inn. Og jeg bør jo bli god om at det sier til. Vi tåser ikke om hva du kan slive opp til. Vi tåser om hva god ferdig er gjerne uten å løpe. Ja, du kan synda. Ja, du kan svetla. Men du får ångre til fra lønne. Hva så god? Du god til. Det er han som helst. Frelst at det ikke bare finner seg. Er det frelstor? Er det frelstor fra synd? Og samfunnet er godt. Og en person som bare er for langer og langer og langer, har ikke bra ting, har ikke nærmest fra døde. Og så person som har aldri kommet til sikker. Det er lenge mennesker, sikker, mitt land, som har alt andre måte. Mitt øye er amen. Du er jo amen, jeg har gått til å få folk i ivast. Men også at det er til med personer, jeg vet ikke, jeg møter alt sitt mye, og vet at det er kjent. Og så er ikke frelstor, og det er lagt om, så sitter han ikke enda. Les vettabrettene på kommet bilder. Les anvendingen for oss. Og tog er det, det er tross ut, han tross ikke om hva vi skulle bli ofte. Det handler slett ikke om det. Vi skulle evne opp oss selv, vi skulle sitte ved en dag, sånn at Guds kraft og Guds nøye som kommer over. Og det er det som Paulus tog seg om det, og legger mest til, han sier i Rambrand 6, nei, 11 og 6, hvor skal det være? Men er det av nøye, så er det ikke langt av verskene, annars er det ikke nøye langt. Fyrst at du plantar verskur, ikkje berre at du lagt oss kjær, og som heller kjærst, æst. Fyrst at du plantar verskur, så det ikkje nøye langer. Du sier Paulus, til mor sikkert er suttje det bære nøye. Vi tås ikkje om hva de skulle gå opp til. Vi tås om det er av mulig mulig at Gud fremste, ja, sammen med det her, men det betyr ikke vi som fremste alle lykke oss. Det er å lese øde vers, enda den gamle testamentene, ur 4. Samuelsbok, 17. Samuelsbok, kapittel 6, og vi leser fra vers 12. 17 samer skal skje, hette uden David finnes jo fri fjellig funksjon til sånn. Saul kongen er deg, han jager alt det der, nu er han finnes jo fri. Og så kommer Gud og endrer til på sokkalen og innenfor treet og sier David. David finnes jo god til Jesus, men da vi leser det første og tog ikke versen her, bare så sier Gud, nei, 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 du skal ikke spørre til, du skal ikke spørre til Jesus, jeg skal bli kjattere til Jesus, og så må du kjattere til Jesus. Og Jesus er ikke alløst med mynte av, hentligere mynte av herren Jesus Kristus. Men liksom ikke det han sier David, og i 17 samme skal kapittel 6 og vers 12. 17 samme 6 og vers 12. Og her tog seg Nathan som herren, og han tog seg til David. Hva sånn er det? Ta i deg at alt tukt er fullt, og til kvinner til fjellet tøyne, skal jeg etter til løse opp sånn tøy, som skal genka ut fra der, og jeg skal grunnfeste kongen hans, altså godskap. Han skal bytja navnet munnen hus, og jeg skal i allar ævri grunnfesta kongadum hans her, etter at oss er som kongadum Kristus er så vant. Jeg skal være honom færger, og han skal være mer son. Ta i han gjerrt her vi ilder, skal jeg tykta han vi menneskakarren, og vi plavn hon som vanliga høymsutja menneskakarren. Og slett som ærste. Men, nøye munn skal ikkje munnja fra honom, så løst, som jeg lærte henne vrytja fra Saul. Honom og jeg lærte vrytja fyrir der. Og i alle ære skal huslut og kongadum tutt standa fast i asjen munnen, til ære tuyr skal hasade tutt vera grunnfest. Det er ikke det, han sier Rebbe. En sikt er at, hans man sier Rebbe, det er at kongeren, Saul, han er ikke ordentlig til meg. Han sier Rebbe, jeg skal kjøre kongadum her, og jeg skal tekke meg av det, og ta i sånne tøyne, etter ikke bare Salomon, da han får sy inn, da han får sy inn, så skal jeg tykta, jeg skal få han inn alt, og hvor gjør jeg det? Tøyne, nei, men jeg skal ikke vrytja fra ham, det tekke meg av det, nei, jeg er god til verst, ikke mitt, det nei, jeg skal tykta, og jeg skal, og god for øyne for alt, og venn for seg til kjermen og skjer, og det er for alt av den dagen, god helg som lyfter, det er akkurat det samme lyfter som ikke har finnet, jeg er god helg om åkken, og han tenker om åkken, og det er som så aller satt. Men, og tog jeg til oppmuntringen, selv om halvdelen er her, så er trygten i halvdelen god. Og derfor er det også vår neste, og derfor er det også vår andre. Men legg meg ikke til, da han sier Rebbe. Dette må være en enda fett person. Fy, hvis vi takker vers 15, men er fra 30. Og vi kjenner kapitlet i Rambra. Hvis ikke da. Tog jeg vet ikke hva det gjør. Jeg gjør jo ikke det som jeg vil. Nei, det som vi hette gjør jeg. Det er mest det. Det er alle spørsmål med holdt hjemme. Så sier han lukket at han er det store og her skal hette. At jeg gjør det veldig det som vi ikke vil. Jeg gjør det som vi hette.
Hvis du får lese alle versene ned her, så tar du alle den sutja av Paulus og gjør, jeg vil ikke synda, men jeg kommer å gjøre, jeg kommer å synda. Men jeg vil ikke. Og det sutja av langt, at en tryggvandrig er en som hætar synd. Han vil ikke synda. Han vil leva et nytt liv. Og tog kan en tryggvandrig, og tog det som Paulus har vært sett, lykke mye om han syndar. Hunger er at livet for herre, kastet aldri køv. Fui. Akkurat som holdt ikke kan undergjøres andre gods, så lasten han kan andre gods, så slett ikke han ut til skapningen, som er Kristus, kan aldri undergjøres holdt. Aldri. Bestimt. Tog ut på han av det. Men sikkvande kan aldri trues til sin. Du god som kom med alt, og nødde han vet om morgen og løtt med alt. Du god til kjørsnækka. Holdt kan ikke bøtja seg for gode, for andre gods, og da nødde skapningen kan ikke bøye, da kan heller aldri bøtja seg for holdt. Sjalt om det er til livet sin, så vil det, jeg vil ikke sin. Og du er det øyne for sikkvande, vil gjerne livet og alt nødt liv for Kristus. Det ligger jo inn, det verste det her. Hva sier du? Tror jeg vet ikke hva det gjør det. Jeg gjør jo ikke hva som jeg vil. Nei, hva som jeg hater gjør det. Hvor gjør det? Jeg vil det egentlig ikke. Om kan du, har vi falt det der i fansen. Har vi falt, ja, ha, ha, etter hva det er. Alt sin. Hvor er det? Du slipper ikke. Du er loksen i meg. God til lagt det. Du er interføy. Du er nødtføy. Akkurat som holder vi, så er øsene nødt. Kjenner du dette? Kjenner du denne verden du lurer? Eller vil du bare ditt land? Er det bare en vann jeg kommer her? Du sier ikke så langt du også har legget ut at du skal gjøre det rett her. Hever du en lakse på tærene? Ta øyne vekk, hva sier Paulus? Sjål! Og legg meg til hans i bojere. Hans i bojere er bønt. 16. Gjer jo det som ikke vi, gjer vi lønne av litt som hun gjør, at det er langt verden av. Hun viser bare det som blir skarft. Så er det ikke noe jeg som gjør det, men sinne som kan gå. Paulus sier ikke at hun sier, jeg kan boke elen, jeg slår den bergen av. Politiet som gjør det, det er ikke jeg har holdt det. Nei, han viser bare at jeg kjenner det som er fra. Sjål man bare det er, men det er faktisk ikke noen menneske. Så sier han, men så har han samtidig vært, at ui mer, hold det mye noen, bor han ikke godt. Viljen har vi, men det gjør det gode, ikke vent. Altså, jeg har viljen, det er gode. Sjål om vi ikke klarer å gjøre det, så er viljen her. Det gode, nu ikke han, det gode som vi vil, gjør det ikke. Men det ikke som vi ikke vil gjøre det. Jeg vet ikke, han gjør at ladene til, som han ikke vil. Ikke øyne for, sier Paulus, at jeg gjør det som jeg vil. Nei, jeg gjør det som jeg ikke vil. Fui. Tui, ui, mun lika, men ui, personen er øyne med underskapet. Er en krøyde frem fram, som gjør at jeg vil leve for Kristus. Og tui blir frustrasjonen til ham. Han skiler ikke faktisk. Ja, men, jeg vet det. Jeg omkant det falt av vele. Omkant. Omkant det falt med vele at han gjør synd. Det er ikke flere mannfolk kjenner det der. Etter å hukte pornografi, løs. Unnskyld, når jeg tåser vi sier, at det var det. Men skulderkjensla, en rimsamiska, at han. Men at lykka vel, hun tar vi at det var æren. Jeg tar skulderkjensla, så kraften er stadig. Jeg vet at det skrøft. Jeg vet, jeg far ikke det som gjør det. Jeg far en skulderkjensla. Men at lykka vel, jeg sitter nere der. Men her er øyne så sannlig kraft som sier, jeg vil ikke, jeg vil ikke, jeg vil ikke, jeg vet det. Hatt det tatt arbeid som Paulus tosa om i okra løyve. Men han viser bare hva det viser man tepper til han viser hos i holdet visker. For tosa bare. Og tog sier han også. Vers 21. Nei, vers, fra til vers 22. Tog. Etter det innre menneska munn, her vi er god til Jakobs. Etta kan bare være trippande til han som kan gjøre stundere menneska. Menneska. Det er bare trippande som gjør innre menneska. Det innre menneska gjør at jeg har i god logos. Det innre menneska kan omgang du køves nyer av holden som holder til livet. Nei, ikke det. Absolutt ikke det. Som Paulus er som viser det. Det er gjerne at du kan gjerne at du nåde førnøren, og tog min alt det langs til å være. Øyeste tjap, tog man som er å tykke andre til å være. Øyeste begynner å gjøre. Og her får jeg si etter trett. Jeg får si etter trett. Jeg vet at det kan hente ofte mennesker å tykke andre som vet du sin. Akkurat som Paulus sier det. Arma menneska mjög fyrir fyrir sjók, hvörska fruja mjög fyrir sem líka með deyrans, ég er svo trottir á þessum bardaginn, ég vil svo tjarnar skapa búrst eurist úr bardaginn, ég vil svo tjarnar það gæfa, ég vil vera frujur. Og það er mjög fyrir Jesus mann til að vera hérna. Þess það er mjög ofta er að trippandi fara svo fættið sinni, og það gjæra þeim.
Kristus er den mest lukkelige menneske. Først og fremst er det lukkelig. Du er vita, det er trivast ikke ut. Det er trivast ikke ut. Du er blod at det er lukkelig. Jeg husker meg en person som er utrolig og gav vi. En person som nok var nesten av tru fall. Ikke bare en som jobba sin, men levde ikke god. Så ikke så irriterer hans person. Han som irriterer av. Så er det mest til. Og god kom inn og tog denne personen av mitt jobb. Han opptatt det her. Hatt for en veldig mulig ut det. Du fyller han var. Kjære, frustrasjonen en gang jeg var løp. Det tror jeg at jeg har ikke noen fyller som øye her. Vi vil frustrere, vi vil ikke mange av det ofte. Det vil ikke ha samtidig her. Så det er en jeg kan ha mandla meg, og det er ikke øyne for dem som kan. Kjære, min bror og siste. Hele du en av barnet mot en løp. Hele du en av langsle. Jo god lagt en langsle ut en løp. Ja, det er vært svært jeg til kom. Klarer ikke at vi opp til det som øyne ligger opp til. Det var det som morgen til neste fyr. Men legg meg ikke til hette øyre av meg så. Jeg kan ikke si, jeg er kjenner meg og sier til her, hør på, er bestemt ikke folk om. Men jeg tror jeg sier hette meg, jeg har noen ganger så på vittning med alt meg. Asom er hungrig. Asom er trai etter at man kjenner Kristus bedre. Jeg trai etter det vannstekke og mennke Grat, jeg har ikke oppgjør her, jeg har trakt ikke god vei, jeg har sier i resten sin til her i min løyve. Jeg hater ham. Hatta her er til løyve. Og ferdig med lort et fjallabretten fra Sutsjøsten her, og at han vet på samme prinsipp, at han vet, og tog er det. Jeg gleder meg så utrolig enn jeg kan miste til at du slipper jeg og alt. Akkurat det er fantastisk. Det er så underfullt. Jeg tror bare det er som er konstant og mennke, men jeg har øst sammen, gode løyter. Det er god kjønn, mykk fullt. Kjallt er å synda, så alt er det her er som er med mann. Jotta, men for å gjøre som helst. Vi står til den tæri. Så sutt ikke arme mennesker ut, hvor skal fyrir meg som ligger an deg hans. Nå fyrir jeg setter spørsmål ikke. Hver kjenner langsyn fra til livet? Det er ikke tru at jeg er bedre til deg. Jeg er ofte det, de sier jeg da bare meg. Jeg elsker å lese godt sår, jeg elsker å granske. Da jeg sier det til de sutt ikke det jeg sier det her. Så tog de för att tunna ut igen när jag var boas och syna här med det som fanns allt det. Så tog de, ah, nu klockan fem, nu skulle jag göra klockan fem. Nu klockan nio, ah, jag tog inte av alla. Så jag ser att det är fantastiskt att göra det där. Men så kom jag, jag tog det fantastiskt. Nå, hade du mig gods. Hade du en tillvänning dit. Hade du mig gods. Det var inte alltid min löv jag tog mig där. Det var en bärdare, det var en kantor. Jag mänkade inte tog mig ner som gudning. Men nu bara den hinvet att det är mig gods. Paulus är mig, gods är det som är mig gods löjer och längt förbry är det som vi tog och huxar det som du och kylja kärlek. Hvis du börjar pröva detta, få ett inre sikt för den gode tekniskt jobb så får du höra upp det. Får du gasen fram? Paulus är detta. Så kört för liv. Paulus är 17 kapitel 5 vers 16. Hur ska det vara? Om du öjner Kristus är han en utgärdskapning och det gamla färre till vår lukt. Sagt du? Du en nødgeskapning. Øyne på tryggvandet er en nødgeskapning. God, du skapte noe spilder ut, og det er god skapet noe, så det er nesten av maksen, det er nesten morgenen. Han sagt, det er god skapet noe ut, så fyrer han brønding fram. Ja, det er synd til å komme i øynene, og det er veldig kold alltid, men det er god felser, så er det nesten brønding. En nødgeskapning. Og det er så slå opp, og i 17. Peters brev, kapittel 8, og vers 2. Jeg tror ikke gjerne å lese sammen. 17. Peters brev, kapitel 8 og vers 3. Men hvis han sier det, hver kjent han også innfra. Her sier han, sier han vers 3. Alt vi hører til noe på godsøtta, hever goddomlige måter hans er at giv i okko. Vi kunnskapen om han som kattler i okko, vi durd kraftar syn. Det kommer fra hånden. Så jeg verste, jeg sier den her goddommelige måten, eller den goddommelige naturen, kjenner fra god etter hans måte, som han vil gjøre. Og så sier vers 4, og om fyrt jeg meg, men jeg har brøtt det litt sin tur, til Martha Hammer, 2017, gjør ikke det her, og det er som skal efter. Hun tror ikke, kan han det gjøre. Vers 4 sier, her vi hever han giv i okken, hennes største og dyreste lyft. For jeg tid vi tar imot, altså lyften som god er giv. Skulle få lot og goddomlige natur. Det er det å finne lot i goddomlige natur. Og nå prøver jeg til alt som den trappen. Kanskje du tar det flutsjende skarft. Hvis en skjeit, etter det som en hundsavse. Flutsjende bursker fra spytlen i høymen som kjemer av kjermen. At det ikke tar ut og flutsjer. Vi
Dus hij doet het samen, maar het heeft de landen nu goed voor het leven. Hij zegt, goed, ik ga naar het euro, vlucht aan de bus voor het spitten in huis, in het generatie, proces, zo lang nu in gang. Toen doe je naar de dan naar het euro, de goed verschuilt daar, die handje naar goed daar, toe je verhet daar verschuilt. Toe je weer de 100% naar goed verschuilt. Ik zit daar weer voor goed aan zin van hem, maar toen vecht dat goed was. Maar het is een lichter zo, vind je. Toen kon het omgaan de curve, daar is een goed. Og det som jeg tenkte at jeg sier, og det skal være det sørste, så sørste versen som vi tar med, 32. Og det er mye, jeg har noe syv versen, og i første Johannes har brav, 4 og vers 4, det er mye man sier her ut. Tid på mine, er du av god, og jeg har sikret tog, tog han, Jesus vil finne fra Galianta, som betikken er større enn han som utøver. Vi tar oss i aften, og holdt det så sterkt, holdt det så kraftig, men holdt det kanskje med god. God er mest sterkt holdt. God er mest sterkt enn Satan, alt hans er helvete sterkt i. Hvis du er god til Satan med synden han, han er fullstendig kontroll med Satan. Satan fær ikke gjør smitte, utan god levd. Og han levd det kanskje akkurat den gjør. Og tog er han sier, han er større enn akkurat, det er jo tannet avskan, det er galliandet, det er jo ikke skapning, det er jo ikke natur, det er jo ikke galliandet, for det er jo avskan akkurat liv, sjalv han til det der. Hvis det er jo avskan, det er jo ikke det er ikke her. Og det er det som han sier, det er jo er så langslig, igjen vi klarer ikke at det er livet til det er rett sjalv, men at det er større enn som er akkurat. Og det er sørste vers som skulle lese til 5. kapittel, 1. kapittel, 5 og vers 18. Og det er mest, det blir 18 til å prøve. Men her skal det så gjøre at det er et øye riktig vers av grunnsøkene. Det første gang som er fullt om Archan er et utrolig riktig vers av grunnsøkene. Utrolig riktig. Men hvis du sier det sånn avvis, Archan er vers, vit vita at hvert han i føtter er av gode, synder ikke. Nei, han i føtter er av gode, værer seg selv da, og en ytle nevner han ikke. Det er å forklare versen. Det er virkelig omsettet her at han vi føtter av gode, værer seg sjåvann, og en ytle, altså ytle satt ikke nærmere han, da mener han sjåvann nok videre av det, at det er, altså det tror jeg videre vi føtter av gode, tog er det han værer av gode. Men hvis du ikke kjenner for nærmere, så kan det gjøre det som at vi værer av sjåvann, vi kjenner sjåvann, men det er ikke sånn sett. Men jeg tror ikke det er omsettet. Hvordan kan du omsettet da? Nettbær vår til å kjøre det, eller alt. Tog, nettbær vår er gode som er, når vi skal være og skrive inn og dra sette inn, og så kan du rette opp en annen, og tar det kommet til nækka hettar. Det skal gjøre såleis. Hvor skjønner du? Vid vita at øynokfør, og vi føtter er av gode, heldur ikke av en synd at du året, heller ikke av synd at du åtte året brisko, og du kan ikke utsette deg til førres, du måtte gjøre såleis navn. Vi vita jo at øynokfør, vi føtter er av gode, heldur ikke av en synd, synd at du nærer reskan ikke. Men god værer han, og jeg føtter av våben, og hinn ytle nevner han ikke, og Satan fær ikke om han, tog god værer han. Han er ikke av for meg synda, tog god signature fire, han er garanti fire, jeg vet ikke fære, han er fære. Jeg må snille spørre deg, bare ikke han fære, jeg hadde fire vilje at det, yes. Hvis du bare dette er bare fære, dette er bare fære, nei, du trenger det. Til omsorgsvikt, hvis du bare dette er fære, god, kjører aldri omsorgsfullt, aldri. Han tek sin bøtt, han elsker aldri sin bøtt, han vil aldri bruga pluss fra ham, fyrir jeg mye bøtt, men legg mest til, jeg ikke nevner han ikke. Hvor som jobb? Fyrst og fyrt han jobb, tror jeg, hvis du, hei, jobb kommer, da Satan kommer til jobb, når jeg bruker til Satan, sier jeg, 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 jeg må bare slippe tæka fra. Ok, så god, kjørs vel, tæka altså. Han måtte fyrst få løyre fra Satan, og som sjuk opp av samme måte, du får løy ut for å skjøle og trepa. Et ytla er i gang. Kære til, måtte vi vilja se etter at det var frelst og mestig av god til tids ui av god. Og da jeg vil for tids av god, så tås jo hva han kan gjøre. Og han lever ui med, han fer at gjøre et verset av løyve. Jeg vil synda, jeg vil gjøre for det. Men du kan være sikker ui at han som blir er godt vers, skal være fullfra til at han Jesus Krist. Du får enda Jesus spørsmål. Jeg vet jo enda han bare der, mest for å komme og øyre innan Daniela Barsen, og vise på så kveld av andre du gjør det til, men kjære det en slik fatte, god til å tige bostolen. Her er det han nødt, ikke bare for mye kjøringen, men øyne på mye kjøringen, men god til å tige bostolen.
netjes in de koe? Absoluut, als je voor je de koe terug zou houden. Want dan moet je uit de zon, al mag de koe die achterlaten. Want het weer lijn ook zo'n zintje. Want hier staat kamp, je vindt pas niet meer te houden. Ja, ter eenmaal zijn, ja, ter hars. Ja, we zijn zin, ja, oh, ik wil graag vroeg je vast niet gaan. Mijn mooie woord is zich als een zelfsrust, mijn mooie woord is zich als een Christus in de koe, die van kruidje mijn mooie te handen. Want al mag de koe schoen, dat het weer zijn, maar vrije weg groeien staan, dat pak ik daar vrienden aan mij. Je touch dat nu als de kracht is niet werkelijk. Hoe helpt je op de ver? Dat veel tijd, toen werd er ook ietsje bij. Verder moeten zien. Jij moet nu vet lang met de reuze.